Og ting som jeg har hugsa om hese jól og yvir nødjarri. Som jeg faktisk hugsa om hver jól og hvert nødjarri nu for tøyna. Det man sjående, man samlas til familien, så hikker man i sjømark, så ser man jól ved løtjen, og så ser man de sinja jólen inn her og der, og det bare versligt underhalt og lengar banar. Men så undrist det iver. Fyrstøv, de som standa fyrist ned, de som bæra, de som soler, og haldes som tjalden oppe, og hver tjald vir hildi av solen. En sola et som stendur bær. Det vil si, hvis jeg hette ikke vær, så vær ikke. Så ser man til, hæsen tryggvande. Helten av folken og snir, versliga sirkusen tryggvande folk. Geng under til navn og føren. Og det soler og gjennom tjaldet som ikke Guds tjald, ikke Herrens tjald. Det heimsins glantreløyker. Heimsins ande. Her som det bare framførsla, her som det stjøtnoskaper til vårt stjøtner, her som det manna tilbyan, her det nevna Jesus, men bare at vårt forbifarten, her det lykka nek heimsins ande som Guds ande. Men her det akkurat nok av kristelium til at, ok, vi kunne, og nu ikke andre langt, for hei man møter her, og kristelige sangløte, sinja, nødjårs konsert på at jeg vil ut i uidrettøtlen før. Her det var mer sånn andal kristelig, der man også hei et år, og kanskje en bøn og en andaktelsust. Og bjør jeg fram til frels og enda, det minst det. Og i tandor. Men nu det bare totalt, nu det bare, altså, det kunne være Broadway i New York, altså, trallar, altså, det kunne for at litt opp andre lærere, og så hitt lærere, og gjør splagat, du vet. Og hvorst en halva poppo. Altså, det lykka vi, altså, det her det er. Det i tog andan. Men nei, jeg vil løke noe til det. Og så sa jeg også denne sangløte, det sunget av nødjo ari inn i restauranten. Anna folk var kjeldefolk, og gandakalleren til organisten av restauranten, han spalte under sånne. Gandakalleren til organisten av restauranten. Bertelsen klotten. Virkelig skammelitt. Til at tjaldet tider soler og halde oppe. Det måloks tjald. Og det som ganger fyrir seg til at når folk ikke skal drekka, så sier jeg at det er bare champagne. Det er vin og champagne. Det er alkohol. Det var ikke vel satt da jeg var unger kusser, at de eldre og helter oppvaksne tog at de tryggvande drekslett ikke. I øvrig altså. Slett ikke. Men det er åpenbart brott. Det er ganske tog kjeldefall ikke for utfyrir seg selv, til at det tåler ikke såret. Vi vil slippe tog akkurat som vi vilja. Og man ser det, jeg synes ikke så tryggvande folk, jeg synes ikke hvordan vi alltid damer sitter her, hvordan de sitter her, og synes ikke sånne svasse sanger, og til livet vi, og elsker det. Det var fragt ut. Jeg må si akkurat som at jeg skiljer det slett ikke. Altså slett over øvrig. Det at tjald, og da jeg sier tjald, så det noe som røst. Det en andelig svære. Sagt du, heldig du har tjald møte, så røys du tjald og til bia, og så det prysan av Jesus, så hans år vil bo, og så vil det bjava fram. Hvor andre her?
Ja, man skapar karm att Guds ande ska kunna virka. Och här borde ögonen för tryggvande vilja vara sola. Det är inte sola så är det en sån pelle som helter tjalten uppe så att hvis du inte varst här så var det inte. Det är alltså du till bruk för det här för att detta ska kunna hända. Om man tar östen bruk för det här jag syns att det är värsliga alltså en värsliga sanglöt och trallarallera vi alkohol i borgen och när allt är gånlä syns att det var värsligen sankon för öppna sjönvarpe. Det som jag känner till den firmyndet har vi haft när och på att mer. Det här. Jag blev pappa min spurte om han kunde komma och spela till okkur värsligt här som vinflejda borgen eller om jag ösnen säga två ja en av de bänkar på jag har i kammar jag hukte ut hur bänkar här två män och tar spurt om tar kunde läna keyboard och förstärkaren och högtalaren så pappa spurte vad är det till ta en varslo. Ja, det brännvinsball? Ja, det var det. Nej, det var det inte. Mina instrumenter är halga i herran. Och det var det som sa allt löjve. Han var en principfast, eller en principfast med av hans dejren. Principfast med av han säger något som månte och så stod han vitta. Inte att han var fällafröjur. Men han var inte en vinkelskultur, och han var inte en sola i satans kjalte i restauranten. Men det är till för glatt veck. Soler i mållocks kjalte. Da vi tås om soler, så må vi færa til oppenberingen av troi. Vers 12. Han som ivervinner ville gjera til en solo i tempelet Guds munns, og han skal øymøyra færa ut, og jeg vil skriva oppå han navn Guds munns, og navn stegar Guds munns, som er nødja Jerusalem, som kjem nyer ur himne fra godomøynen, og jeg vil skriva oppå han mot nødja navn. Vil du chatta? Ja, så skal det være en som ivervinner, en som sikrar, en som er standande, en som er verdirettiger. Jeg var en sola, en evig sola, og hvordan vi har sagt det til, og i antland tøytning til så. Og det var Guds navn skriver at det på en særlig en hatt. Således når jeg tar alt vi opp i avløkene, så blir det sagt, han var en sola. Så vi leser også i oppenberingen om det at apostlene eller profetene grundarstøyner, og apostlene hatenstøyner. Jeg halte det var nekka således. Og i Nødja Jerusalem, at tarra navn vil skriva av her, ikke til at tar betalt og så snakk, som det er ikke baptistene. Hvis du skriver en tjekk på 200.000, så skulle vi ikke snakke om ditt badnamisbruk og ditt håraroi og så videre. Så skulle vi sussa til. Hadde man hørst om. Men jeg vil nesten ekskommunikere vegna siløse, men så møter der opp, og de kommer fram vid en tjettje, og det vil, altså, at vet at få det vite, her står 200.000 av. Og så må helt du tida. At det motor. At det ikke friere enn Jack Fyrs i katolske kirkene, og svartast og mye-alt. Ganger Fyrs i baptisten, og det her. Og hvordan ser du i mine lyst til? Hoksa der til. Han som ivervinner vil Jesus gjøre til en solo i tempelet Guds sons. Kom du til 17 Korint. Det da finnes ikke for løyte høyla og løyga prætika i fargen. Det da finnes ikke alt mulig annet. Det er hersenstreimen, men høyla og løyga, det har du ikke hørst på. Det har du kanskje ikke orska. Og det er kanskje det er ikke alt som orska altur. 17 Korint 6, fra 14. Vere tid ikke av janlian i åka, saman vi vantrykvande.
Vi er ikke avjant åkgeier. Til lukka som tvær oksar som genga tar vi få et åk på båret for, så skulle det arbeida saman. Men hvis annar er vøyger og haknar undan, eller hvis det ikke passar saman, så kunne det ikke arbeida saman. Og det er det som Paulus sier her, det er det som Guds ord sier, vi må ikke være avjant åkgeier, vi vantryggvande. Vi kunne ikke arbeida fyrir heimsins anda, her som vøyn flyter, her som det bare er alt vi slir på glens. Og et nytt år kommer, og det skal bare være, bare ha, bare trall, og sjonkur, men ikke Jesus. Og så er annakort folk som heldig til kjaldi oppe tryggvande, til det godsbottare. De skulle kallas til omvendingar, for at han øynaste øyn av dekon. Det er godsvandvirrande kloddar. Vi er ikke avjamlega åkar som er vantryggvande. Hvann felaskap hever rattvise vi er rattvise? Hvann felaskap hever rattvise? Vi har rattvise. Og det som er utanfor Guds rujt her er rattvise. Hvann felaskap er her? Hvor felaskap er her? Ja, det spyr han. Som om at Sverige synes ikke alt, her er ikke fellesskaper. Og så sier han enda, og hva samfunnet er vel ljøs ved myrskur? Ljøs er Guds rujt, myrskur er satans rujt. Hva samfunnet er her? Her er ikke. Og så sier han, og hva en samklang hever Kristus ved Belial Satan. Er noen samklanger her? Samklanger er harmonier. Er noen harmonier her? Spiller der sammen? Arbeider der sammen? Nei. Men de som kallar det tryggvande arbeid sammen vi Satan. Det arbeider fire heimsins anda som er Satans ande og i fargen det. Det er vittløyt. Det er folk anda jo vittløyt. Og så jeg vil bare spola det og bøynt opp i ansiktet og si at det vet ikke. Det skulle vende om. Det er noen skammer. Eller hva en parst hever han som tror vi er en vantryggvande. Hva en parst hever han som tror vi er en vantryggvande. Og jeg vil parst sammen, skal vi døyla som at her og lukka som ordentlig hava tatt samfunnet og arbeid for det samme, sette akkur hånd til hånd og sitte sånn der, og synge seg sannsyn der, er lov og sal, og så standa musikerne her, og annakor av dem er tryggvande. Det er størskam. Det er størskam. Og det er ikke det ikke. Det er ikke det ikke skjumt det. Det standa her og smøyla som om det kunne være halvskøyt enda. Det er altså... Og det er ikke samfunnsgebyr, det rører det ikke. Ja, men alle glede, jeg har stått litt det, stått litt. Og hver jeg seming hever Guds tempel ved skolgodar. Det er tider og tempelets livande Guds, og han så god hever sagt, jeg vil bygge vår ut høymon. Hvordan vel bor god ut her? Bor han rævlig vel ut her, bare du erst at det her fytter vi öll, og rævlig eimjukur alt det her. Ja, men Jesus gikk til brydlup, han sett her, og sammen vi håren og drankaren og sånn. Han satt ikke drakk vid dem. Han tog ikke lot i syndaløvene vid dem. Han elskar det, ja, og han kunde ha vitt det gjerra, ja, men hva gjør det han? Han sier at han fortalte om luknes om Guds rujtje. Han skøyn, og rønde å vinne deg. Gjer man det hvis man fer og litt så bruka som ambo og i en målokskjalte, gjer man det så? Bare vi være her? Det er gjerne høvers, du blir misbrukter. Du blir brukter av satans anda. Og det er du aldri vil innse. Nå, det her, hva damer seg her? Jeg vil kunne alt hva det vil. Jeg vet hva det er, men det skulle ha så høyre det likevel. Og jeg sier for meg, jeg kunne ikke gjøre det som de gjør. Aldri. Og jeg kjenner nekva andre tryggvann i føren som øtast i vidtekon.
Nei, jeg kjenner ikke nek, men jeg vet om omkran. Som har sorg og trea og hjertan i til gunn. Og det er framtrakkande. Klovnar og klottar. Han så god til å sagt, jeg vil bygge ut heimen og genge ut heimen, og jeg vil være god til å det skulle være falkemot. Så sier han, hvers vegna kom ut fra i midtlund torra. Kom ut fra i midtlund. Til det det torra midtlund jo. God sier vi til kom ut fra i midtlund. Det vil si, jeg vil ikke langer i midtlund torra. Blandet det kunne ikke midtlund det som om det skulle være i ått. Genge ikke under øyant åk. Sitt ikke her som om det øyne av tøymon, ta det ikke det. Så jeg falt ikke sær det kun, falt ikke vet at her hatter hersen tryggvann. Ikke vojnes den dra bornen, og nu skala det, nu drekka alt. De drekka satans piss. Og om du ikke drekker det selv, ja, så gjør det til navn og til stål til det vi har vært her og bæret det oppe. Skilt du ikke hvordan du bærer det oppe? Til å bli spurter som øyn som du vil spille og synge, kan du ikke komme vi i stålsen her? Ja, det vil jeg feien. Du skulle sagt bomsen øy, men det vil jeg slett ikke. En sola i Guds kjalde. Det kan ikke være en sola i Molochs kjalde i øysene. Men det er alltid tid. Det er her, og så er det her. De færre strikene her, de færre iver og så færre det iveratter. Færre iver og så færre det iveratter. Iver i myskri og innatter ljøse. Iver i myskri innatter ljøse. Og til lett han ikke ut da. At det er akkurat som skøtjan som i åretøkken. Det stender hon akkurat som, du vet, hon akkurat som en som eter, hon torskar munnen og sier, jeg var ikke etter, jeg var ikke kjørst, men hon hever kjørst da. Jeg var ikke kjørst, men hon hever kjørst da. Skøtjan. Tid skøtjan. Tid en skøtjekyrkjan. Skøtjetryggvandet. Hvers vegna kom ut fra i midtlund torra og være ditt ætskilt. Ætskilt, hva sier man til han? Det kommer man bort ur, og så er man ætskilter. Hikk, Guds folk. Guds røyna folk. Hvor er det arvese? Hvor er det ikke oi, hæson? Når det er høyla. Det er mest av gode. Ikke bare til at det var lært seg å være så reallig mild. Det er bare hei folk òsne. Det er Jehova vittner òsne. Og det varst du, det er ikke Guds barn. Det varst du vel. Det skal mer til enn å bare lære det at jeg ber henne så fitta masko. Sånn så ikke jeg på hans tingene i alle foran. Jeg så ikke på hva det gjør. Jeg legger ikke ut i masker, hvordan det er rævlig og tøvnaleie. Jeg kunne ikke lagt minne ut enn hva det gjør. Jeg kunne ikke lagt minne ut enn hva det gjør. Jeg tos for meg. Og vær til det atskilt, sier Herren, og nem ikke vi inn aurøyna lot. Hva tåser han om? Han tåser om tryggvande og vantryggvande. Han tåser om rattvise og rattvise. Han tåser om ljøs og myrskur. Han tåser om Kristus og Belial. Sørst du? Kristus, rattvise, ljøs, Belial, rattvise, myrskur. Tryggvande, vantryggvande. Jeg kan lese Guds år. Varst du ikke at det stender her? Er det hva feilet der? Legg den ikke ut da? Er du tryggvande? Alvar, er du det? Jeg lette meg så suttje det. Lette meg så suttje det. Men hvis vi tryggvande ikke hadde vært her, vi mange tryggvande ikke hadde vært her, bare og hjelp i løtjen og at det her, så er det ikke vært. Det er vi sint.
Ja, så har du fragt oss nær. Hvor har du fragt oss nær? Hva lever du for det? Hamsens anta? Målok, euratvis du sint? Så er det så litt du at her opp. Du øker om at her, du giver her som vindusheglene, du arbeider for oss nær. Det er da en løsande. Du fremur andan i landen. Du styrker at det her. Er dette gode? Nei, jeg spyr det. Jeg kan så fortelle at det er det ikke. Og jeg kan fortelle at det er bare blind og bort. Og forgandaie. Og vet løyt, jeg vet ikke hva, jeg kunne sagt 100 ringår om det kun. Ja, som jeg sier, det er skammer. Virkelig, Janne. Ja, vet du, det er fitt. Det er ikke fett, jo. Øynefør kan lære seg bare å være fittur, men det er ikke å være falskur. Jeg synes ikke det er falskøyt. Så lett ikke pekje det er smøl, og det er få en smørmjukerødd. Hva er en ulvur? Hva er en løyesvøyner? Hva er en svikaprofeter? Ja, det stender i skriften at tar tala havfløgt og liffrande. Liffrande, hva er det liffra? Det er smigra, det er at smigra seg inn, men det er falskt. Hvordan kommer det falska? Det kommer i Jesu navnet, men så er det falskt at det er røynt. Så var det ikke sannet allikevel. Men du helt av det da så sånn ut og talja så og ta virka så fitt. Så du måste vakna, du måste bli søkjant, du måste bli mer kritisk. Jeg har hørt sagt av en gammel prætkomanne at han sier, jeg trygg vi på måten og i negativar i hoksan. Negativar i hoksan, ikke bare måten og i positivar i hoksan. Det er kanskje så plass til et avvust, men det kan du ikke føre over alt. Du må ha negativa hoksan, øysene. Du må være kritisk, og hoksa negativt, sånn at du røyner ting, og sånn at tar du røynt deg, så er du, Guds ord sier vi skulle røyne alle loder, så halda fast ved det som er godt. Men røyne alt. Og hva bedre er røyne ting vi enn vi Guds ord i sjalvån? Hvis det tåler alle prøver, hette er virkelig røynt og indeslitt. Hette halda vi fast vi. Men det som jeg kjenner enda tøyne til at man blekker alle teimar fra seg, man lever teimalest, lavlest, til det som Antikrist øyter for en part. Øyter navn til honom til lavløsesmævren. The man of lawlessness. Og Jesus skal si at vi av oss færre borste fra mer tid som tid virkarar av misgjer, ye workers of iniquity. Du tar livt og tar virka av misgjer. Og da må det kjentes det ikke vittor. Det var ikke hvordan Jinko spalt og bare hadde en fasad og hadde alt helt om deg. Det var hvert de gjør det og virka av. Ikke til at man vil dømt at alt vil vi er bare etter gjerningen, men gjerningen er en frukt av hver du erst innan. Det er at det fløyer ut fra hver du har gjort det til, og i andan og hjertan. Erst du Guds baden, så vil det suttjast. Hva du vil og hva du vil fra. Hva du vil styrstja, og hva du ikke er funnet på stort at styrst. Nekran du. Du varst med hatt det slett ikke av gode. Hatt det vil jeg ikke styrstja. Hatt det vil jeg ikke ha at skal veksa. Jeg vil ha Guds rujke skal veksa.
og mennast og genga fram. Men her som tingene her, når jeg har ikke sagt noe om det var totalt vekk. Og nemlig ikke vi en øvrene lot, og jeg vil takke møte til dem, så tykker Herren møte dere og en seljan hatt, sier du. Til han sier på en tanna, og jeg vil være til dem feir, og til skulle være siner, møyner og døter, sier du, her er en spesielt samfunn. Jeg vil være til dem feir, sier du. Han tåser her vid tryggvande. Han spyr deg tryggvande, hva samfunn har vært hit vid til vant tryggvande? Tid som ljus, hva samfunn har vært ljus ved myrskur? Tid som Krists, hva samfunn har vært ved Belial? Skilj ikke ut fra i middeltorra, og nem ikke vi inn i årene lot, og jeg vil takke møte til kun. Og det skulle være siner, møyner og døter, sier Herren allmåttue. Jeg kjenner det her. Herren har tykta med slime, og jeg med flamt med, som så at man kan ha punkt etter og i ordligane. Og i vekevis vi først, opp til trutja veker over Herren med, så at jeg vil være fullstendig og i nei av det hele. Hva er det god til møte med? Nå knappt så var det EU-steg. Men så vaks fram en nudj dimensjon av høyla løyga. Og de som ikke kjenner til det, de er avvekta på det. Hva er det av tog? Kjenner du ikke til det? Er du gått omgått flamte, eller rattløyte, eller eade, så er det avvekta på det. Det sier Guds år. Det er ikke min påstander. Sagt du til skulle være etterfylkjær av Jesus og Guds år, og ikke bare vi har funnet en så salvajan pastor. Han vært i Bergen her, han vært i Tøyteskolen, og har vært utbygging her og her, og han så vel domtur i samfunnet. Hvis dette kan alle lust etter hånden. Kvalt, pastoren. At jeg ikke funnet på. Jo, jeg har gjort det før, til lengst enn jeg gav her. Jeg har rødt unna til Jesus. Og hun meg så rujtelig nok. Hva vi? Hebreabrev 12? Ja. Fra 5. Og til det var glemt anmenningene som taler vi til som i bøten, sånne moin, vann vi ikke to eiing herrans, eller fattelig fått ta til verust harstaver av hånden. Harstaver. Da det var harstaver. Hva er det harsta? Det er noe som foreldre gjør som i bøten. Det er harsta. Det er kjærestevesen her. Vær ordentlig. Sitt ordentlig. Altså, at det pastoren jokken ikke funnet i bare gjort. Jeg har sittet her i 15 år, at det har han angående gjort. Jeg vet det. Men Herren gjør det. Til at hvann Herren elskar, han, og hovfletter til puskar. Hvann han sånn, hvarjen han tekker imot i, Herren angående flankte. Så stender her, tid uthalde eiing, så for god vet ikke som i sonen. Til hver soner han, hvann feiren ikke, ja, hver soner det som feiren ikke Han okra feir. Men tid veri utan eiing, hver og i alle lottekkarar, så det ditt av ekta bøten, og ikke siner. Vi tar som siner og døter. Så det av ekta bøten, av ekta. Hvordan sier man av ekta bøten, så eier han papen ikke til. Hvis det ikke rører ditt hjerte, hvis det ikke rett stadt vittar at det ikke rører ditt hjerte, så vet jeg ikke hva jeg skal si. Det alle helst tekene om det at det ikke Gudsbad, og du burde bare ytler og vil gjerne gjørst mer for tre og spilt med loj og alt det her. Så det satans bad, aller helst. Men det sannhet om det, og du først tre og herre, gav vi herre, så det Gudsbad. Så det til at du Guds baden.
Og venter du så ordentlig om, jeg vil fylke at det er mer ahua og gjør meg vannlet i ahua og lære meg å genga høylagt at han er her. Så kan det godt hende om en mann er god for det er det. Hva er god så ytterlig med meg? Du at han elsker det. Hva er god? Han bare refser meg til å høre år ved meg. Sørste mannen, ja. Du han elsker det. Det tog forstatt. Kjenner du god? Kjenner du god? Talar han vid te? Kjenner du hans nærvaro? Er han der nær? Varst du at du har hørt hans her? Varst du at du har dørst? Så først du glimmals? Eller hva sier det? Jeg vil håpe at i røyne, så er det ikke en sterske tryggvante. Jeg blir vøyker. Jeg vet at jeg har evigt liv. Jeg vet at jeg trunner av Jesus, og jeg visste ikke tog, og jeg tog at Jesus kommer, men jeg får være borsteriktig til å være etter. Nei, vi som er av liv, vi skulle se om vi tar med å være rikt opp til funter vi har av luftene. Så at ta Jesus kommer, så kommer han etter søgnen. Og han kommer, Hebreerbrevet sier til at han kommer etter tøymen som leide etter henne, tøymen som søker etter henne, tøymen som vant hans å komme. Og det gjør jeg. Jeg gleder meg til han kommer. Det som frøvast om hans byrsting. Det er det som han kommer etter. Tøymen som han kommer etter, omkylda. Boja. Men jeg får finne det, ja. Ja, la meg prøve. Lukka prøve. Det stender så. Ja. Ja. Halleluja. Hek, vi leser og Jesu navnet fyrra Petrus brev 4. Fyrra Petrus brev 4. Ettersom ta at Kristus hever lige fyrir okkun i kjøtenen, ta brinje tikkun av samme hatt vinn samme sinne, tog at han som hever lige i kjøtenen hilden og pæt fra sint. Lige. God kan også leta løying, en avvisa løying komme og ta stendur her. Han som hever lige i kjøtenen heldur pæt fra sint. Men God leter okken ikke løya, sier det. Ja, det gjør han. Det gjør han. Løying vurst av en pastor av løyvins kristna. Det en bibelsk læra ur permu i annan. Hikk etter Thessalonikebrøvnen. Hikk etter Timotheusarbrøvnen. Det læra til Paulaklorst. At vi løya fyrir Kristi navns skuld, fyrir årsins skuld, og bla bla bla. Og så videre. Det en pastor av tog. Og fyrir rattvises skuld. Det stender Matteus 5:6. Kapitel 5:6 her løy. Han som er lige i kjøtten helt noe pæt fra sin, sagt du til rønser, til halkar, til lærer til livet rett. At han øy langer skulle liva resten av sinne tog i kjøtten, sagt du? Han løyer i kjøtten, han løyer for løyer, men det er ikke endelig, god er ikke endelig frakt ut tog, men han lette det var til framløy nekka, til lærer til nekka. At han øy langer skulle liva resten av sinne tog i kjøtten, mødvis list og manna, men mødvis vilja gods. Til for jeg lærer at jeg ikke lever langer etter kjøtten, men for Guds vilja. Mødvis overfyrir samsverande Guds vilja. Til hinn littna tøyen av akra løyve må være okkur næv mykje at hava virka vilja høytningarna. Tan littna tøyen, inntil vi venter om. Må være at her næv mykje. Lata nå være nok, vi er snær.
Altså heimsins svassen og gassen. Dansar øynene og synger seg verslige sanger om årsskiftet. Da skulle du steg og prysa god og bygge og fasta loksåret. Eller være til okkur møsa, okkur kristelig sangmøte. At det var virka vilja høytningarna, ta vi djingu kjensko, gyrdum, overnøgda vojne, avlataskapun, festingun, sørst du? Det er bare varsler. Ja, bare en varsla. En verslig varsla. Det er nekka for det at jeg sitter og halder oppe. Det er i alle fall ikke nekka for meg å sitte og halde oppe. Og anstidjeligen avgoda dyrkjungun. Anstidjeligen avgoda dyrkjungun. Hva er avgoda dyrkan? Hva gjør det deg tøye og Aron gjør det den guldkalven? De dansa og auto og spalto og drukko og så enda det vi siløse. Øysene. Men de spalto, det var bare spel, altså det var bare at det var underhalt, glimpr, sjonkur, lett okkur sitte her og glimpra, trallera, verslet fjant og fjæs, og heimsins vise, lett okkur drekka ur heimsins rivna av brunnen, for i ötlun farja falskist, de vita hva vi der, lett okkur djeva anlitt til dette her, og bere dette her og halda det oppe. Det går frafallende skammer. Det hårdast mot i herranen. Det er avtrykk på herranen. Og så torskar det munnen sin. Vi er anskjørt. Vi er Guds folk. Ja. Jeg så ikke tvers til jøgnikon. Så sier han, og i kvarjen tar halda det underligt at det renner ikke vitt tøymen til et samme overrydjaløse, talande ilt om tikkun, det tar vi djevast, så alt det, hva blir det av? Det er ikke langt vi akkon. Sørst du? Så det er det at det er i ardan. Ta færre ikke langt vitt, nei, jeg kan ikke færre til det her, jeg færre til det her, nei, jeg færre til det her. Vi neier deg først til alt ting som du måtte færre til. Men kunne du velja, så sier du nei, du har ikke frakt ut, du har ikke hånda ut. Men det har hånda ut. Det ser man vel. Det skoina av glede mitt i heimsins anda. Så stender her, som djeva skulle råktenskap til hansara, som til røyere døme hinna livande hinna deg jo. Det skulle ikke være råkenskap til hansara, som til røyere døma hinna livande og hinna deg. Det skulle standa framfor Guds dømstøl i en affær. Hvordan levde du nå? Er du en som er sikra? Er du en sola i Guds temple? Nei. Det er en sola i Satans kjalte. Ja. Men vær han tryggvand, ja, så dant. Ja, kom inn. Men du får ikke gang å høre to tryggvig og tjenere. Kom inn. Du kan slippe byggve så litt løylighet når jeg Hæ? Eller hva vil du? Vil du ikke ha ordentlig løn? Vil du ikke ha ordentlig dård? Lever du for ljøs eller for myskre? Lever du for Kristus eller Belial? Hæ? Jeg spør det. Ja.
Halleluja. Hvor Guds folk i Førjen så veik? Hva er det for noe? Hvor er Guds folk i Førjen så lydde ahua i? Jeg halde til tog at det manglar noe i båan. Båan er for grunn. Det ikke ordentlig føye, eller falsk som holdt ikke astvorst. Hvis det som jeg sier ikke passer til hun, så varst du det, så ferdig det for boi, og så føler du ikke raktan. Men føler du det raktan, så måste du føle det raktan. Og gjøre noe vitt det. Hebreabrev 5, 13. Tog jeg hvert han som brukar mjölk av hegnigur og i rattvises åren. Tog han pinkobaten. Du pinkobat? Drekker du mjölk enn? Men sterskur meter høyre til torra som vi fotlan aldur, enn ta torra som oppa grunn av brudje heva sina sanser vandar til a grøyna, bæg godt og ilt. Sterskur meter tilhører torra som vi fotlan aldur, til å si full med vår vaksen, fotlan aldur som tryggvande. En til torra som oppa grunn av brudje av hverjon, brudje av åren, til å oppleva et rønta og i sånne løyve. Og her vi har der vant sånne sanser. Det stender i King James, exercise their senses, til ja, hvordan du kan skinja, føla, til at grøyna, til å skilja et, grøyna, vet jeg hva det kvært, bæg godt og ilt. Godt og ilt. Boja. Hebreabrev 9:28, det her det var. Jeg har løyt etter en år til mer damer så lette det fære. Til Hebreabrev 9:28, jeg helt det var 5-6, det er 9. Fra vers 22, og øns og til fyrirskipa mannen, øyna for at dodja, og etter dette dømuren. Du dorst øyna for, så kommer dømur. Såles var Kristus øyna for offraver, til å bære syndene til mongon, og taimon og i vanta etter honom, skal han byrstast for i ærefer utan sin til frelso. Taimon som vanta. Og vanta innebär bæg av boja, men òsni at hava ettervanting, vant i han. Men det er òsni til at du bojar etter hon. Those that wait for him, det er altså, vanta, og først går vanta bæg at boja etter og to expect. Altså, vant i han koma. Taimon som vant etter honom skal han byrstas for ærefer utan sin til frelso. Halleluja. Her jeg bidde fyrir tunne falskje. Jeg bidde om at ta imot teka sitt troarløyv og i alvara, djeva sitt hjärsta og sitt løyv heilvegis til tøyn, og fylgja til her vi anda løyvsal. Eller, ja, av heilen hjärsta. Fylgja til her, og venda heimen og bætje, og ikkje hårast vi heimsens anda, men søkje at tokna til her alt tøy, vera ahoa tænare, gauur tænare, som liva fullt og høyt fyrir til. Det bid jo om Jesu navn signa deg til tess, de som har et høyt, et blett og høyreligt hjärsta. Velsigna deg i Jesu navn. Amen. Det var et vers at svært som jeg skulle lese i sin innslagen. Og Arne byrja i så vil det Herren stekka meg. Han sier det var på møyr, men jeg var bra over kordi og men så da jeg var liver, så visste jeg to som tappar nakkel og
Jeg visste om et vers som Gud vil give meg. Så Amos, og det kom til meg til sørst, men ta jeg ikke skrevet, jeg har ikke funnet det frem, jeg skrevet det nye, til ringt å finne og sånt. Men så at tog må jeg tendre nå atter, nå en halvann time og 17, og nå det nødt til å skøyde til å pøy, og det ikke tog at fremløye til at jeg har ikke gått utkjør. Men hikk, så Amos 5, tåsar Herren om falskløygan tja sunne falskje. Amos 5 fra 21 til dømes. Jeg halte hånd om tykkara hatøyar deir. Og jeg vil ikke lukta av tykkara hatøyar sjavnavn, ta offra av deg tvåst. Røygelse og gøyngar kolvar og alt det her. Men det som vær til at jeg falskje levde ikke rønt og fyri herran hinar dejanar. Det kom her og spalt og så øyelt hansara folk, men det var en komediespel. Det er akkurat som Jesus sier til Markus 6. Han tåsar om at folk drekst nær mer vid som munne, men tar hjärsta fjärst fra mer. Hatt det som jeg har væruan av tilfelde, og i kristenhøyden, og i fyrjun, og i det. Til at tid offre mer brenneoffer og tykkara mætoffer, vil ikke tekka vitthøymen. Og heldur vil ikke være gætur etter fri offren av tykkara føyd og djaurum. Hva er det? Hva feilar? Vil ikke hava til fra okkur? Nei, God ser nekka anna. Han ser på det som lauter. Ta i det øyne for å komme fram og skulle gjøre nekka for God, så gjør det til, men til hava en æra så som til halda fast vi, som høyrer til gamla løyvene til, eller som slett ikke høyrer enn godsbaten til i vrøver, og til halda ditt livande i øysene. Skilt du nekka som helst? Så sier han, «Tek to borstur fram mer ljau av sanguntøynen». Etter åpenbart tar sange til sungu for det gode, men han sier ljau av sang, the noise of thy songs. Til at jeg vil ikke høyra melodien av størfjallentøynen. Jeg vil ikke høyra det her. God ser hjärsta, og han ser tvert i jøgn til lauter. Så sier han, men let døm renna nyer som vøten, og rattvise som en mektig streim. Sart du? Ta i det døm, så det judgment, og judgment egentlig at døma rætt, døma og dømsratt. Dømratt, det vil si, ut her sjálfum fyrst, men som høylt altså. Let judgment run down as waters, and righteousness as a mighty stream. Let dem, til det som Herren vil sutja, det er ikke bare øyn det. Ta i ditt andre forsamlas til møte. Nå, dette er bare kvann det. Kvann det. Øysene nødgjørs aftan. Og så kallar jævl vi løtjen. At det er en skam. Og mer enn andre for folk og er tryggvande. Og det er slett som Jesus langer. At det er sjå. At det er fint sjå. At det er en fint sent. Jeg har tok en hitje. At det er pent. Ja, hun sang vel. Wow, hørte du at det er? Perfekt. Og jeg halte hun sang bedre. Og han var dømmer sent av sangen her. Bla, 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 bla. At det er en feministisk ande i oss nær. At det ikke er en røgn og rattviser ande i oss nær røver. At det er Jesus stender ikke etter. Tid standa etter. Og de stinka. Men let dem renna nyer som vøtten og rattviser som en mektig streim. Så spyr han, heva ditt offra mer slateroffer, og offer i øyene i 40 år og Israels hus, var det mer ditt offra av det? Ditt offra av det? Og det sa det da vært til moin.
Her var det offra med slateroffer og offer i øyen i 40 år og Israels hus. Så sier han, men det her var både tabernakel Moloks. Det var både tabernakel Moloks tikkara og Kion tikkara myndir. Det var myndir, images. Det vil si at det var Molok sånn at djevelen. Det var et annet tabernakel, at det sier Herren altså, og Kion, at det vil si avgoda myndir, var det øysene. Ja, nekka som vi vet om til gullkalven, men kanskje hent og andre ting her, så vet ikke vi om, men Herren sier det her, altså. Og Kion myndir tikkara, stjøtn og Guds tikkara, Guds vi lutlun ge, det har haft en avgod av søyne, lukkasum. Det har vært avtrykk vi Herren. Hatt avtroskaper vi Herren. Alt dette verslige glimpr. Men jeg var også i Kotla til 2005-2006 her aloi, når det var til vikeskiftesmøter, og det var også bare glimpr og sjanker, altså, og folk gjør seg opp og sang, og jeg minns bare til at man kom vekk fra det, man kom i fri, da kørte bare sjanker, altså, og det var akkurat som, nå begynner vi, og så var det bare, altså, det var akkurat som at tenter en plantemaskin, det kørte bare, vi har kraft og en fer, og som, jo mer metta og jo mer harst, og mer harmonikerne skulle spela så harst som det kunne. Aldri bedre om det 15 i stedet for 8, så nek var fytla der rom her vi larme, det larmer. Man får ikke heim metta av vi Guds nerver, man har slett ikke møtt gode. Man har hørt tykkere sjank, og sett tykkere glimpr, GLIMPR, og spelemenn. Ja, en strupe av kjøttlig og oppblåst spelemann, det var det som man har sett, og kallet for det. Og i 2008. Stinker, akkurat det her, det kan da ljøve framme, har Herren sagt. Jeg vet det, det var det som jeg kjente i andan, det var det var skvett. Hatt slett ikke rett. Ja, men sangmøter, sang, næsta sang, 20 sanger. Du at det samme falske tåler ikke, samme falske tåler ikke salar rannsakande prætiko og prætiko her man vi Guds ord talar kraftigan i møtesint, så det fornærmeg og ytla, så det tåler ikke det. Det tog jeg at det bor her. De gøyma det, de elskar det, og de vil heva det så. Hvordan heldig du til luktar i Guds nøs, ta i det sommerfalskene kommer sammen, og sint i hånden, rævlig nekvan sang og trykkvarter, litt lette henter, og nå får jeg sletene rundt, og nå gjing, alle givet tudgjent, ja, vi gav tudgjent at renda mannen, og vi da var sunnje, men har en øye slett sjokkere hjärsta, det sunnje vi vel. Hvordan heldig du til luktar i Guds nøs? Som tø, så sier Herren, tog vil jeg 11 til kunne fære inn i fengaskap. Handan Damaskus, sier Herren, først navn god herligane. God kan godt køyren av møgnhøyd, etla sitt folk, et holdt land, og i andallig en fengaskap så. Han trekker seg, han drever seg. God ikke nær, god ikke tvåst. Det ikke som det var i 70-årene, nei, jeg vet. Det tror jeg tid ikke som tid var i 70-årene.
Det tog. Fjersene, halvfjersene. Ta var god nær. Eller var tid nær honom. Så det som skal stande etter til vend om. Vend om.